Endelig det tårnegant helg. Og vi har gledet oss så masse, og vi har lett å funnet fram på kirka. Og nå skal vi opp i tårnet på tårnegant. Det blir gøy. Kom igjen, bli med meg! Først må vi ta på ja, tårnegant. Her tårnegant. Ja, agentbevis. Det min. Men du, den mangler fingeravtrykk. Det riktig. Har vi det? Tommel? Tommelen. Tommel. Inni der. Wow! Også ditt. Yes. Jeg tror ikke vi kommer inn der. Det låst? Å nei! Men her, det flere dører her. Vi prøver den der. Ny trapp. Sikkert opp. Wow! Kult! Og se der borte. Oi! Det må være kirkegården. De ser skikkelig gammel ut. Masse tekst. Og her et kjærlighetsbrev, tror jeg. Se! Oi! Kjærligheten tålmodig. Kjærligheten velvillig. Den misunner ikke, skryter ikke, ikke hovmodig. Kjærligheten krenker ikke, søker ikke sitt eget, ikke oppfarende, gjemmer ikke på det onde. Det var et veldig rart kjærlighetsbrev. Den gleder seg ikke over urett, men har sin glede i sannheten. Kjærligheten utholder alt, tror alt, håper alt, tåler alt. Så blir de stående disse tre, tro, håp og kjærlighet. Men størst blant dem kjærligheten. Det var fint. Skal vi ta det med? Vi tar det med. Men var det noe mer da? Viktig beskjed til alle tårnagenter. Oppdragene som dere skal løse finnes ikke her. De tatt ut av kirka, og de flyttet til skolegårdene i byen. Det trengs fortsatt kreative agenter for å løse oppdragene. Oppsøk et av disse stedene for å finne løsningsordet.
Fjordtun skole, Baksalen skole, Fuglenes skole, Reindalen skole, Gangveien like ved, Forsøl skole. Løsningsordet skal sendes til 48 00 37 67, og da vil du få beskjed om hvor du kan finne den hemmelige agentgaven din. Lykke til! Jeg bor like ved Fuglenes skole. Skal du dit da? Ja, da må jeg gå dit. For der, jeg har... Det er sikkert på grunn av smitte og korona det her. Ah, det er derfor ikke noen andre tårnagenter her. Jeg lurte på det. Så de tårnagenter som går på Fuglenes skole skal dra til Fuglenes skole. De som går på Baksalen skole skal dra til Baksalen skole. Fjordtun skole, Fjordtun skole. Forsøl skole skal dra til Forsøl skole, og tårnagenter på Reindalen skole kan gå til gangveien ved Reindalen skole. Der er oppdraget. Oi. Det betyr at de er ute. Vi får prøve det da. Ja. På lørdag var det ikke det som stod i brevet. Ja, hele lørdag. Hele lørdag kan vi dra dit og finne posta. Ja. Med oppdraget. Jeg har veldig lyst på den agentgaven her. Ja. Hva det er for? Det står ikke. Nei. Nå må vi komme oss opp i tårnet. Vi kan helt opp og se. Her er det stengt. Åh. Men det er ikke noe her. Hva er det? Ta det. En rulle. Den var tung. Den var lang. Vi må ta den med ned på gulvet der. Ja. Så vi kan se hva som er her. Her er det en båt og masse dyr. Hva kan det være om? Er det Noahs ark? Det må være Noahs ark. Ja. Ja, han tok masse dyr med i båten sin. For det var da det var ferdig å regne, så stoppet han på et fjell. Ah. Men så er det bildet et tårn her. Er det et kirketårn? Nei, for her er det en by, så det må være et Babel. Åh! Det er en by som heter Babel. Og i den byen så bodde det mange mennesker. Og de bestemte seg for at de ville bygge et tårn som var så høyt at de kunne nå helt opp til Gud. Wow! Det ble jo et kjempehøyt tårn, men de kom jo ikke opp til Gud. Men en dag, for de tenkte liksom, hvis vi bare bygger høyt nok, så når vi opp til Gud og kan se hvordan han er. Så en dag så begynte de som sto der og jobbet og pratet forskjellige språk. En pratet engelsk, og en pratet tysk, og en pratet samisk, og en pratet norsk. Og de kunne jo ikke skjønne hva de andre sier. Nei, det er vanskelig. For hvis noen snakker fransk til deg, forstår du det da? Jeg kan ikke fransk. Ikke sant? Og da kunne de ikke jobbe sammen heller. Og dermed så måtte de slutte å bygge det tårnet, og så flyttet de ut og bodde rundt omkring på hele jorda. Så de kom seg aldri opp til himmelen? Nei, for det går jo ikke an å bygge et tårn opp til himmelen der Gud er. Men de hadde jo sikkert lyst til å møte Gud. Ja, og det er litt sånn at kirketårnene, de ble også bygd og man tenkte at da kunne menneskene se opp for å se opp til Gud når de så opp på kirketårnet. Men så er det jo egentlig helt motsatt. For Jesus han kom ned til oss sånn at vi skulle se hvordan Gud var. På julaften? På julaften, ja. Da han ble født. Så derfor er det kors opp på alle kirketårnene, for at vi skal huske at det var Jesus som kom ned, sånn at vi ikke trenger å bygge oss opp. Klatre opp. Ja, det hadde vært mye jobb å lage et så høyt tårn. Men her var det veldig mange fine bilder og fine fortellinger. Det er Miriam og Moses og Josef, han som har kastet ut i prøven. Jeg tror vi skal ta den her ned i kirka, sånn at vi har den der nede. Ja, god idé. Men da er det ikke hver det er tårnagenter i helgen, eller? Nei. Hvor var det man skulle dra igjen hvis man ikke hadde tårnagenter? Jeg skal på Fuglenes skole. Fuglenes skole? For du bor i nærheten der. Og jeg bor i nærheten av Baksalen skole, så jeg skal dra dit. Ja,
Og så det på Forsøl-skole og på Fjordtun-skole. Og Reinværn-skole, der det på gangstien i Fjordtun-skole. Men den her merke, det filmer over alt hvor det Tårnagent-oppgave. Så se etter Tårnagent-logoen. Der det hemmelige oppdrag. Og husk å sende en link når du har funnet løsningsordet. For da kan du få en agentgave. Da blir det på lørdag. Kanskje vi ses.